Ja, bare fortell deg først om rollen du spiller. Jeg spiller to roller da. Den ene kapteinen, som utlitt som nå. Den veldig, ja, ganske ironisk rolle. Han en artig kar som løper rundt og passer på båten sin, og kanskje ikke helt bryr seg om så mye annet enn seg selv og båten sin da. Men han prøver å smigre seg inn med passasjeren, og det ganske morsomt. Litt spennende. Jeg dublerer jo med William den rollen, da. Og jeg vet ikke, jeg synes kanskje Williams tolkning av den i forhold til min, den faller litt til kort, altså, for at... Skulle det være Croc? Nei. Det Elijah Whitney. Elijah Whitney, ja, fortell litt om det. Det en veldig artig rolle. Han jo han en spøkefull, en gammel forretningsmann, som, ja, som egentlig tror han verdens største damedårer fremdeles, selv om han kanskje litt godt ut på dato. Alkoholisert for øvrig, og en veldig artig grabat det også, kanskje favorittrollen min da. Og, ja, kan du begynne å fortelle om rollen du spiller, eller begge? Ja. Jeg spiller Elisha J. Whitney og kapteinen da, og ombord. Det i rollen jeg porterer. Du deler jo rollen med han der? Eirik. Eirik, ja. Hva synes du om det? Det var ok. Det var som forventet. Det var, vi har jo tolkt dem på veldig forskjellige måter. Eirik har kanskje... Han er kanskje litt mer useriøs over lengre tid enn jeg må skulle tro. Så han surrer veldig mye, og veldig mye armer og ben og sånne ting. Og så kan han være litt rolig med replikker, og synes jeg ikke han passer noe særlig til. Men William, han mer sånn person som velger å... Vet ikke, han litt mer seriøs, mens jeg litt mer leken type da, og jeg vet at min tolkning hakket vassere enn hans. Og man kan lure på hvorfor. Jeg vil si at det fordi jeg en bedre skuespiller. Men vet ikke, mange vil nok heller bare si at jeg har bedre utstråling enn William, rett og slett. Ja, men... Eirik er jo... Han klarte ikke dette her i det hele tatt. Så, jo, all kredit til Eirik, han gjør en bra innsats, men... Han passer ikke til rollen. Veldig mye armer og ben som slinger rundt takken der og gjør det helt annet, egentlig, i de scenene han var med. Og hvis jeg skal trekke den opp mot William sin på nytt, så gjør jeg sikkert, ja. William han er dyktig, ikke ta meg imot på det, altså, men han veldig, skal man si, litt sånn ustabil, ikke helt presis i replikkene sine og slikt. Og det noe jeg takler veldig bra, da. Og jeg har en veldig godt kroppsspråk. Jeg skal ro først i min båt. Så hvis du hadde vært regissør eller noe sånt, så hvem hadde du valgt da? Hvis jeg hadde vært regissør, så hvem hadde jeg? Du valgte ut av den der «Jeg skal ro først i min båt» av deg eller Erik? Når jeg føler at William mangler store deler av det, og klart at jeg liker ikke å sette meg selv høyere enn William, men altså, det jo klart at det må til av og til da. Ja, jeg har selvfølgelig valgt meg selv. Jeg synes jeg gjør det mye bedre rolle enn det Erik gjør. Det det jeg mener i alle fall. Burde kanskje tenke på å gjøre noe annet.